Hei alle sammen! Velkommen til en ny video. Oi! I dag er det en eller annen dato. Det er lørdag. Vet ikke når den kommer ut. I hvert fall ikke i dag, for jeg har ikke PC-en min her. Eller skole-PC-en. I dag er det en 10 fakta om meg-video. Jeg har ikke gjort det på en god stund. Tenkte bare, hvorfor ikke gjøre det igjen? Og jeg har skrevet ned 10 fakta om meg. Jeg vet ikke om de er så veldig bra, men det er i hvert fall fakta om meg. Og min genser er bare helt på. Goals now. Ok, da er jeg sånn hyper. Ok, la oss begynne. Ok, fakta nummer 1. Når jeg er hjemme alene, setter jeg på full guffemusikk, synger og danser. Da, altså, det er sikkert mange som gjør det, og jeg synes det var flere gøy. For da er det ingen som kan dømme. Og ja, det er gøy. Altså, det er ikke mer så gleder meg til å gjøre når jeg flytter ut. To, tre år. Bare liksom, hvis jeg er alene, jeg sitter på full guffemusikk, og bare... Ja. Ok. Nummer 2. Jeg elsker å fly. Altså, airplane. Kan sitte på flyet til døgnet uten å bli lei. Altså, jeg kan gjerne bo på et fly, liksom. Jeg elsker å fly. Og jeg kunne ønske jeg hadde dratt til, liksom, lengst unna, liksom. Sitte på fly i kanskje 48 timer eller noe sånt. Fly, jeg hadde elsket det. Ja, jeg elsker flypersoner, jeg elsker høyder, ja. Det er bare sykt gøy. Nummer 3. Mine favorittprogram på TV, det er Home and Away, 2½ Men, bare det er gøy, og bakeprogrammer, det er gøy. Home and Away. Er det noen som følger med på noen av de tre seriene? Eller bakeprogrammer, bare dritt det der. Home and Away, det gjør jeg. Har den på opptak. Nummer 4. Har jeg kommet så langt allerede? Hei. 1, 2, 3. Ja, nummer 4. 5, 6, ja, ok. 4. Når en dør, så liker jeg å tenke at da kommer det en ny stjerne opp på himmelen. Så hvis du leier deg en dag, så kan du se opp på himmelen og tenke at liksom, det er en stjerne. Og det jeg gjør da, som dere vet, så døde jo bestemoren min i fjor. Det er et år siden nå. Herregud, et år siden. Oh my god. Men det her har gått skit fort nå. I alle fall, da begynte jeg liksom så. Hvis det var mest på kveld, jeg ble lei meg og sånt. Og da bare begynte jeg å tenke at, for jeg så ut i vinduet og så på stjerne, ikke sant? Så da bare, i stedet, jeg ville jo ha bestemoren her til å snakke med, ikke sant? Så da altså, bare tenkte jeg at siden bestemoren er oppe på himmelen nå, så er hun kanskje en stjerne. Og da bare satt jeg der i vinduet da, så bare... Late som jeg snakket til bestemor da. Hun kan jo fremdeles høre meg, ikke sant? Hun er en hjerte, og hun er oppe i himmelen. Og en dag kommer jeg også dit. Det blir bra. Hører du som er ikke litt desperat, men... 5. Jeg elsker overraskelser. Altså, det er sykt. Det er sånn deilig følelse du får etterpå. Og det var en gang i fjor, i høstferien, tror jeg. Ja, jeg tror det. Da så hadde Kaja overrasket meg, så når jeg kom hjem fra skole så var Kaja hjemme hos meg, og hun bor på Stord, så da må du liksom ta ferie og fly. Og liksom hun er min aller beste venn, og når jeg kom hjem fra skole så gikk jeg inn på kjøkkenet. Da kom jeg opp i gangen, og så gikk man rett inn på kjøkkenet. Da la jeg fra meg liksom matboksen og flasker og sånt, og så kom jeg rundt døren, og der bare kommer Kaja, og så bare gir en sånn stor bamseklem. Og jeg er dritglad i Kaja, og vi har vært beste venner i sånn cirka 7 år nå, hvis jeg ikke tar feil, enten det eller mindre. Og nå er det jo januar, og vi har ikke sett hverandre på 5 måneder siden sommerferien. Og jeg klikker snart, fordi... nei, vet ikke. Vi er liksom klistrelapp. Vi trenger hverandre for å... Ja, hun er min aller beste venn. Kunne ikke hatt noe bedre. Veldig glad i henne. 6. Jeg er veldig glad i skogsturer. Altså,
ha på seg superundertøy eller ulltøy og utklær og bare gå i skogen og brenne bål, pinnebrød og bare gå lange turer og det er bare så digg, føler jeg seg litt fri. 7. Favorittmaten min, det er lasagne og kumle. Og hvis dere ikke vet hva kumle er, så er det to ord for det, hvis ikke det er feil, det er kumpe. Og et annet ord er raspeball. Av... Eller rart da, men sånn er det. Det er kjempegodt. Med kolabestappe og sånn til. Det er veldig godt. Sånn er vestlandsmiddag, jeg er jo fra Vestlandet, ikke sant? Så kumle, det er dritt godt. 8. Jeg av og til, så på, i helgene eller på kveldene, så har meg, mamma og søsteren min videre familiekveld. Og da sitter vi enten og ser på film og koser oss, eller så spiller vi spill. Og det er jeg kjempeglad å gjøre. Så her morgenen så satt vi og spilte Scrabble, og det var ganske koselig. Og andre ganger, og i juleferien, så satt vi og så på filmer. Og vi så på Harry Potter. Jeg og Vidar får skikkelig dille på det. Eller jeg har jo litt Harry Potter dritt lenge. Siden jeg så det hos en venninne en gang. Da så vi ene. Og etterpå det har jeg bare fått skikkelig dille på det. 9. Jeg er veldig, veldig glad i å bake. Altså jeg kan gjøre bake hva som helst. Men jeg liker å bake brownies, for det er dritgodt. Og kaker og alt mulig. Cupcakes. 10. Jeg elsker å bade. Så når jeg var liten, sånn 4 år, så dro vi ned til Gran Canaria på ferie. Og der lærte jeg å svømme. Og etterpå det har mamma kalt meg for fisk. Og det er ganske koselig egentlig. Fordi at ettersom jeg lærte meg å svømme, ikke sant? Og så i, når jeg var 6 år, tror jeg, så flyttet vi til Gran Canaria. Da bodde vi jo, da bodde vi i 4 år. Og etterpå det har jo mamma kalt meg for fisk, fordi at jeg elsker å dykke. Jeg har gått på dykking før, ikke i 1 eller 2 år. Nei, ikke 2 år. 1,5 år, tror jeg. Og det var ganske gøy. Så jeg ville bare dykke og være under vann, eller svømme for å ha hodet under vann. Ja, så mamma kaller meg for fisk, og jeg er født i mars, ikke sant? 18. mars, og da er jeg fisk i stjernetegn. Det er egentlig ganske gøy. Så da har jeg tatt 10 fakta om meg selv, og jeg håper du likte videoen, og så kommenter hvis det er noe det som du liker å gjøre. så snakkes vi. Ha det!